Prost. Det er nyttårsaften, og Lost har fått besøk. Lost ligger bakerst, og så ligger hans gode venn Pika foran her. Det her er Pika. Pika. Og her ligger Lost. Lost, skal vi se? Fort. Yes, ja. Der ligger Lost. Dette er veldig typisk stilling for Lost å bruke dagen sin i. Han er 7 år gammel, så han begynner å bli opp i årene og foretrekker å sove mest mulig. Men han har alltid vært trøtt, ikke fan av å leke, og foretrekker egentlig bare å sove hele tiden. Ikke noe galt med han, og bare trøtt. Bare veldig, veldig trøtt. Og det er Pika også. Da takker vi for oss for i dag. Det er som sagt nyttårsaften, og Lost og Pika synes ikke dette var sånn kjempemorsomt, så vi kommer til å bruke resten av kvelden under dyna og spise god mat og bare slappe av. Og så snakker vi med dere igjen senere en gang. Ja. Det kommer en ny video neste uke, men det vil ikke være en vlogg. Det blir noe annet spennende. Og husk å subscribe til kanalen vår. Gi gjerne en tommel opp. Og følg oss på Instagram. Og fortell hva dere synes om dette her. Og jeg håper dere er like gira som oss. Og vi synes det er kjempemorsomt å filme og vise dere hverdagen vår. Og all informasjon om Instagram og sånn ligger i infoboksen under. Så ta en titt i den. Ha det bra, og håper dere får et fint, godt nytt år, og en fin kveld, og fin dag, og whatever. Ha det!